Det å snakke om hva en har lest kan være viktig for elevenes engasjement i lesingen. Slike samtaler kan også være en anledning for elevene til å vise hva de har lært og bli vurdert. På Karmsund videregående skole har bibliotekaren i mange år hatt et opplegg for elevene hvor samtalen står sentralt, og hvor elevene også blir vurdert av bibliotekaren og norsklæreren i fellesskap. Bokprosjekter og leseprosjekter har vi jo kjørt i 20 år på mange ulike måter. Noen ganger har vi lagt konkurranseaspekter kanskje ganske høyt om å lese mest flere sider eller flere bøker. Men det har jo vist seg at tiden har endret seg. De har ikke tid til det. Det er så mange andre ting som opptar ungdommen. Så fikk jeg ideen om å lage en bokkafé, også selvfølgelig fordi man hadde bokbadet på TV en gang i tida. Det begynner med at jeg går inn i klasserommet, presenterer prosjektet i sin helhet. Forklare hvor mange uker det tar, når de skal lese, spesielt på skolen, og at de også kan bruke biblioteket. Det ene, jeg har da to glassbur, og det ene blir lagt inn madrasser og lagt inn med puter, slik at de kan ligge og lese her inne hvis de vil, eller sitte. Det hele blir gjort i løpet av 4 uker. Etter 4 uker så møtes vi på biblioteket, der skal vi sitte rundt et bord, og så skal vi snakke om den boka du har lest. Jeg kommer til å stille dere noen spørsmål. For eksempel hvorfor dere valgte den, og hva dere syns, om dere vil anbefale den til andre. Eller dere har andre ting dere ville fortelle, om dere vil anbefale den, da, som jeg sier. Jeg vokste opp i en tid der, når man skulle på biblioteket, så var det folkebibliotek. Man hadde ikke bibliotek på skolen. Og da nytter det ikke å komme og spørre etter hverken Popsi-barna eller Hardy-guttene. Og det tenker jeg at det ødela nok lesegleden for veldig mange av min generasjon. Og det bestemte jeg for at den slags skulle vi ikke ha i. Ja, for ikke der jeg styrte og stelte. Så for meg spiller det jo ingen rolle hva de leser. Poenget er jo at de åpner i bok og setter seg ned og går inn i bokas verden og blir en del av den. Etter 4 uker så inviterer jeg dem opp i biblioteket til såkalt bokkafé, der de får litt å spise og drikke, og der vi snakker om den enkelte bok de har lest. At de skal ikke stå i et klasserom og holde foredrag om en bok, men vi skal sitte rundt et bord og snakke om en bok. At det å gå ut av et klasserom gjør noe med elevene, fordi de er vant med å sitte ved en pult. Og det er klart, det å komme ut og få røre på seg, det å sitte i andre omgivelser, gjør jo at du er mer våken, kanskje mer motivert for å være med på andre ting og ta til deg ting. Lærer sitter jo på sidelinja og lytter til hva de sier, og vi har jo egne skjemaer som vi går ut ifra. Og de har faktisk, de skjemaene, vurderingsskjemaene, har elevene selv vært med og hjulpet oss å lage. Og de syns det har vært veldig greit, fordi at vi tar utgangspunkt i den muntlige delen. Sånn at når vi er ferdig, så sitter gjerne lærer og jeg og diskuterer litt om hva vi fikk ut av det, og hva vi syns. Jeg synes det var smart, på grunn av at hvis du blir nervøs, for eksempel når du står foran alle i klassen, og du tenker at det går galt, så går det jo verre da. Men hvis du sitter her med 5 stykker, liksom, så du allerede er kompisar med, og Anita som er kjempekjekk, så går det jo fint på at da er du mer avslappet, og da greier du kanskje å prestere bedre da, ikke sant? Jeg synes det er en veldig god løsning på det at folk flest har jo problemer med å presentere foran mange folk. Og når du har da presentasjoner i klassen, så har du mange ansikter på deg. Og jeg tror det hjelper for mange, at vi har en liten samling som dette her å diskutere i stedet for.